Hei, jeg heter Helene og jobber på Multicom. I dag skal vi presentere en PC, det er en Multicom Drogo i845 Killer Gaming PC. Den står her, så den skal vi få vise litt mer om ikke lenge. I tillegg så skal vi presentere vinneren av forrige ukes konkurranse på Z97X Killer. Vi hadde, som dere så i forrige filmen, hadde litt gøy ute. Brukte litt noen håndslegge og hammer og stein blant annet for å prøve å ødelegge et annet hovedkort. Så konkurransen gikk jo da ut på å finne ut hvor mange deler denne ble, så der er noen som er nesten riktig, så da får dere høre litt mer om det nå etterpå. Da har jeg fått besøk av Geir. Han sitter ute i avdelingen her sammen med meg som produktansvarlig. Han skal være med og forklare litt om Multicom Drogo i845 Killer Gaming PC som vi har stående her. Det er en ganske enestående maskin. Det er det. Den har 5. generasjons Intel Core i7-prosessor. Den har 48 GB RAM. Den har et GeForce Titan X skjermkort. Og ikke minst en PCIe-basert SSD. Den er veldig rask, er det ikke det? Den SSD-en er veldig rask. Den er opp til 4 ganger raskere enn M-SATA-basert SSD-er. Det er jo bra. Og så er det jo sånn med det skjermkortet, hvis man for eksempel vil spille litt, hvordan vil det på en måte utgjøre der? Du kan spille GTA 5 med 4K-oppløsning i high og ultra high presets på 40 fps. Det er bra. Da har dere fått høre litt om denne maskinen, så takk til Geir som var med og forklarte litt om den. Ja, da fikk dere hørt litt om den kule maskinen her. Så da vil jeg gå videre på å komme frem mot vinneren av konkurransen i forrige uke. Her kan dere jo se en liten smakebit av hva som skjedde forrige uke. Da fikk dere sett en liten smakebit av alle de bitene det ble av filmen forrige uke. Det ble ufattelig mange deler, så nå har vi gått gjennom kommentarene på YouTube der konkurransen foregikk, og funnet fram at der er en heldig vinner. Han var nærmest. Han gjetta 232. Han heter Christian Bø, og blir den heldige vinneren av dette hovedkortet. Riktig antall deler var 229. Du vil bli kontaktet, og så får du tilsendt av det her. For dere som ikke vant, så vil vi allikevel ha et lite tilbud som vil gjelde nå ut juni. Det er 200 kroner i avslag på det her hovedkortet. Rabattkoden er som følger Z97X-killer-youtube. Den ser dere her. Og vil da som sagt gi dere 200 kroner i avslag og er gyldig ut denne måneden. Ja, da får vi forhåpentligvis en glad vinner av det her hovedkortet. Så det vi gjerne ønsker inspirasjon til nå er forslag til hva vi kan ha konkurranse om, hva vi kan filme, sånne ting. Så hiv igjen en kommentar i kommentarfeltet og gi oss inspirasjon til hva vi kan fortsette med. Så da håper vi å lese noen gode tilbakemeldinger der.